Hallo, da er vi i gang med andre runde av smaking. Denne gangen så har jeg funnet fram tre øl. Det kan hende det blir fire, vi får se. Jeg har funnet fram et litt større smaksglass. Grunnen til det er det at jeg vil gjerne ha med alt som er i flaska, så å si alt. For også å få fram mer av det som ligger i bunnsegmentet i øla. Som er viktig ved en hvetøl, skal du gjerne svøle opp og få med deg alt som ligger i bånd også. Da kan jeg også få en litt bedre indikasjon på hvilke farger jeg har her, og selvfølgelig smak og aroma. Så jeg tenker at vi begynner med denne flaska her, hvor det står nummer 17. Da skriver vi det på der, ølnummer. Så får vi bare ta opptrekken her da. Så åpner vi flasken. Hjertelig velkommen altså. Så skal vi helle litt først. Men så lenge så ser jo fargen upåklagelig ut. Nå fikk jeg svøla opp litt, ja. Yes. Ha. Oi, det lukta hele veien hit. Det var det ikke noe å si på. Fikk jeg også selvfølgelig litt mer skum, men sånn er det jo. Se på utseendet her, så er det jo veldig mer sånn hazy enn det her er. Dette her er jo veldig, veldig likt det ølet som jeg har som originalt. Jeg kjenner aromaen hele veien hit. Her er det mye mer fruktighet å spore, altså. Her er det virket som en god aroma. Klart litt tjukk skum, men vi får bare prøve å drikke av litt, og så får vi se. Nummer 17, altså. Det minner meg i hvert fall om originalen, om ikke noe annet. Og det er et kjempebra tegn. Den gode mixen mellom de to humlene, altså sitron og elsesavin. For de som ikke har fått med seg det enda, så er det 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 dreier seg om. Som sagt, nå lukter jeg gjennom skummet. Men utseendemessig så synes jeg det er, jeg kan ikke finne noe feil på den her. Den er nesten litt sånn neipa-farget, som jeg har. Så jeg skal ikke pirke noe, så jeg skal i hvert fall gi toppscore 3 av 3 på den. Spot on på utseende. Sånn, det er ikke noe mer å kommentere på det egentlig. Aromaen også igjen. Jeg tror jeg må få smakke litt, fått ølen litt igjennom skummet her. Ja. Ja. En fin hvetetone. Harmonerer også med aromaen, med den fruktigheten. Den bærer. Denne her vet jeg ikke hvor lenge siden den er brygget, men jeg tror den er ganske fersk. Og det er en øl som trives best når den er ganske fersk. Det minner meg veldig om, det må jeg bare si. Setter en score på aromaen der også, så skal jeg skrive litt kommentarer etter hvert der. Det er jo ikke vanskelig å huske det. Smaken. Munnfølelsen. Jeg får inntrykk av at den personen som har brygget denne ølen her har studert en video av når jeg brygget det, eller et eller annet. I hvert fall, om det er forsøk flere ganger, og så prøve å få fram akkurat det jeg vil ha. Men som sagt igjen, det der med den der fargen, utseendet, som er helt spot on, smaken ligger veldig tett opp til originalen. Den har litt den der gode munnfølelsen, litt kraftige. Det kjennes som det har vært brukt mye malt her, og det er mye vetemalt, for det er 72% med vetemalt her. Kjempefin smak, altså.
Da var det ikke så dumt at jeg brukte stort glass, da, for da kan jeg drikke mer av det før vi fortsetter med neste øl. Jeg har ikke lyst til å helle det ut i hvert fall. Så det er et godt tegn. Får sette en score på smaken nå. Tenker vi kjører den helt opp der. Munnfølelsen også er jo spot on, så å si. Jeg finner egentlig ikke noe å sette fingeren på. Fin karbonering på den også. Jeg tenker vi lar det være med den, så holder det litt hemmelig resten der, og så skal jeg kommentere samtidig som jeg smaker videre. Eller nå har gått over til drikking. Der kom det et eller annet. Skal jeg i hvert fall sette det på kommentaren da. Virker i hvert fall som personen har klart å få til brygget veldig bra. Jeg tenker som så, jeg skriver ferdig. Vi hopper over på neste nummer. Og så tar vi det derfra. Ja, det er ganske nice å sitte her i bryggeriet og gjøre den her jobben her. Og smakingen, for det her er skikkelig gøy. Så vi skal bare fortsette nå med nummer 15. Da er jeg ferdig med å gi både kommentarer og score på nummer 17. Vi åpner boksen, så ser vi hvor det bærer. Bra fylt. Ikke for at det har noe å si. Det er det som er inni som er viktig. Heller litt først. Ja, den kan jeg egentlig med en gang se er oksidert, dessverre. Skal bare dobbeltsjekke om jeg har fått to bokser av den, så kan vi kanskje se om den andre er bedre. Men den her er oksidert, så vi får bedømme utifra det eventuelt. Men jeg skal dobbeltsjekke og se om jeg har fått to bokser. Jeg hadde fått to bokser, så da er det egentlig bare å åpne den, og så ser man fort om den er bedre. Jeg synes i hvert fall det, når du, folk har tatt seg brydderi og sendt to bokser, da. Så det er jo veldig bra da, i så fall. Det var en ølboks eller flaske jeg ba om, så det var ikke noe must at man skal sende to. I tilfellet jeg har gjort det, da skal jeg la dem bare få stå i noen minutter, så de får temperert seg nå. Så jeg går helt ut og skyller det ølet der. Så satser vi på at den ikke er oksidert. Ja, da har jeg fått skilt det, og så har vi fått åpnet den boksen allerede, så har den fått lov å stå litt rann. Krysser vi fingrene. Her har vi en helt annen farge, folkens. Veldig mye skummer her nå, da. Vi har fått topp opp med det som jeg ristet fra bånd. Så får hele skummen bare legge seg litt etter hvert. Kommer fine aroma der også. Den voksen som er oksidert, den setter vi der. Det er sånn som kan skje. Men som sagt, flaks at jeg hadde to nå. Som jeg sa, det var ikke et mest å sende to bokser eller to flasker. Utseendemessig er vi tett opp til skummet. Det ble litt ekstra tjukt nå. Men nå får vi i hvert fall fått med oss det som er i bånd, for å søle opp litt og gjort det ordentlig sånn. Opp mot lyset, sånn som dere ser det litt brunere, litt mørkere der, men høysiden er fin. Kunne vært litt gulere. Er gul, men ikke helt opp. Så vi setter en score på utseendet der. Og så skal vi ta aromaen etter hvert her også. Fin farge og skum. Kunne vært litt gulere. Mørke skriver, jeg skriver så folk forstår det. Ja da. Litt på, jeg får ikke søle, altså. Veldig tjukt, tett skum, da.
Men jeg får de fruktetonene, litt av syrligheten. Litt de der gresstonene, selvfølgelig sitrusene fra sitran. Litt søtlig, kanskje litt fra noen pasjonsfrukter også. Jo da, aromaen synes jeg virka veldig fin, jeg. Absolutt noe å jobbe videre på når vi skal smake litt, for da løfter vi ølen litt mer fram forbi skummet. Litt mindre kullsyre enn jeg hadde sett for meg. Man skal ikke miste kullsyra så fort, selv om du søler og du får en del skum. Men jeg ser det bobler opp, men den fremstår litt flatere. Skal vi bare litt flat. Men det er også smaken også er litt flat i forhold til at jeg hadde håpa. Men igjen det her med utseendet som sier at dette, nå er vi ganske nærme originalen. Den mister smaken litt fort. Det skal jo henge igjen litt, eller litt bitterheten skal også henge igjen. Det er så den fruktigheten. Jeg kjenner malten litt bedre her enn eller mer enn den fruktigheten av humla. Det er jo ikke noe negativt til det. Aromaen, så tenker jeg at vi setter en score på rundt ja, der omtrent. Den er fin. Ligner forholdsvis greit. Er nesten så litt på smaken så virker det som at det er nok en hvete, men jeg er litt usikker på om det faktisk er Bavarian hvitgisten, altså. Usikker på bruk av gjær. Om temperaturen har vært helt riktig, så ikke har fått fram de litt i bananesterne. Typisk Bavarian hvitgisten. Den har en litt sånn distinkt hvetetone. Ja, han kutter veldig fort, altså. Smaken mister smak litt fort, hvis det går an å si. Han kutter. Yes. Da vil også denne her falle litt ned også. Og generelt på den, så det er jo en pen øl. En fin greie aroma, altså. Absolutt. Så vi setter den scoren der, og så hopper vi straks over på neste og siste. Absolutt drikkende øl. Men det er jo som jeg nevnte forrige smaking, så er det jo ikke om ølet er godt eller om det hva det smaker, det skal være mest likt originalen. Så dette er jo det er et øl jeg mer enn gjerne drikker opp. Men det er det å finne så likt som mulig originalen, da. For de som ikke vet det, så skal originalen ligge på rundt 6,3-6,5 rundt der. Nei, men da skal jeg skrive ferdig på den, og så skal vi straks hoppe over på boks, nei, flaske, som er da nummer 12. Så stay tuned, så kommer det mer. Da tar jeg en slurk til. Ja, da er det flaske nummer 12. Det er bare å åpne.
det en litt rann av vann der enn vanlig. Da heller vi bare på gulvet. Det murgulv, så det går helt vilt. Fremst av i fargen ser kjempefin ut så langt. Sånn. Prøver å svøle opp. Her ja. Tror nok dette var en grei idé. Nummer 12. Ja, utseendemessig igjen. Nå har vi hatt tre øl. Det er ikke dem jeg sammenligner seg opp mot hverandre. Selvfølgelig ikke. Det er originalen. Men vi snakker om fortsatt. Men her også igjen kommer det en fin farge. Den er jo helt veldig heisig da. Oi, oi, oi. Den er veldig lik originalen. Jeg vet ikke om det er lett for dere å se det der, men her har vi litt sånn neipa gulaktig. Den er tett på originalen da, farge. Utseendemessig, tett fin skum, et fløyelsmyk skum. Går rett på treeren selvfølgelig, toppskår på utseenden her, det er ikke noe å lure på. Skal vi kjenne på aromaen. Det kommer da syrlig, det får søla litt rammet til. Syrlighet er der, kom en liten sånn, litt sånn surlukt til å begynne med, men det kan også være hvetejern, og sammen selvfølgelig med resten av brygget. Jeg kan ikke huske at jeg har hatt det på min, men den bygger seg opp. Fin balanse, litt syrlig, citrusen, litt søtaktig, som jeg synes er fin. Det ser jo ut, som sagt, på utseendet, at det skal smake godt av citra og Nelson Savinhumla her, sammen med den der vetepreget på ølen. Synes det var greit der. Dette var nummer 12. Ikke glemme å skrive det da. Så blir det bare tull i regnskapet her. Nei, dette er skikkelig stas. Dette er moro å få lov å sitte her og smake og lukte og få prøvet det som dere faktisk har stått hjemme og brygget og pakket og sendt. Setter jeg stor pris på. Oi. Skal vi ta en smak da? Oi. Den har virket litt mer bitter enn det som originalen er. Den har en sånn søthet her i den hvetetonen som jeg er ute etter. Jeg har ikke noe annet navn på det, egentlig. Litt for bitter. Her kommer det, kan det også komme en litt med type hvordan man gjærer det også. Det er jo en tørrhumling her, som skal i gang. I oppskriften, for den som ikke har sett på den. Men det smaker godt, men jeg føler at bitterheten, den tar litt for mye bitterhet, så den tar over litt der, altså. Det er en fin munnfølelse her, det kan jeg jo si da, siden det er neste på lista. Men han her blir litt for bitter, han blir litt sånn... Prøv å sammenligne med en øl, jeg skal sammenligne med originalen, men den smaken. Det er jo, tenker vi må gi inn den karakteren der, og så skal jeg kommentere litt etter hvert på den. Munnfølelsen, det er en fin munnfølelse der. Utseende som sagt, ikke noe å si på. Generelle med ølet. Jeg regner med at oppskriften er fulgt til punkt og prikke.
Men det er den der, det virker som det enten så er det tida på humla som har kanskje gått litt skeis, eller så er det brukt mer enn det du faktisk skal gjøre. Alfasyra skal jo være, selv om det er forskjell på årgangene, så skal ikke den være veldig avvikende. Litt for bitter, altså. Men uansett, det er et godt øl. Men det er på farge spot on i forhold til originalen. Del på originalen, på aromaen også. Veldig tett opp til der òg, men jo mer jeg lukter nå, så kjenner jeg at han blir litt for kraftig på bitterhet der. Litt synd, men det ble ingen dårlig score uansett. Yes. Da skal jeg fortsette å skrive ferdig. Og så kan det hende at vi tar én øl til på smaking. Men da er jeg nødt til å ta den ut av kjøleskapet, og så må den få lov å stå litt på benken. Så ja, vi tror vi gjør det. Skriver ferdig, tar ut en øl. Og smaker én til nå i kveld. Vi gjør det. Da ses vi straks. Ja, da har jeg funnet fram boks nummer 14. Den har fått litt medfart, for den mener jeg husker var litt fryst når jeg fikk den. Så da kjører vi i gang. Vi åpner, og så ser vi hvordan dette går. Skal vel ikke ha noe å si. Jeg bare tok et litt mindre glass nå. Søler vi. Her fikk vi med meste fra bånn. Får ikke satt fram denne boksen sånn som jeg ønsker. Står gjerne der. Nei. Vil jeg liksom ikke stå noe lenen inntil der, da. Så ruller jeg hit. Der. Skal vi se. Ja, her også fin gul farge. Veldig, veldig lik der. Jeg må bare vise dere det nå. Igjen. Ser veldig bra ut. Litt vanskelig om jeg ser det åssen det er på kamera, men igjen, fin skum. Det er sånne innganger her, det òg, at dere får til det fine, hvite skummet. Tett og fint. Ser som sånn utseendemessig så er det, ser det ut som det er grei karbonering på det òg. Det er ikke noe å si på utseendet, så den karakteren, den setter jeg der, faktisk. Nei, ikke noe å si på utseendet. Det fremstår litt mørkere hos dere. Skriver egentlig bare spot on. Hazy og gul. Akkurat sånn som man skal være. Å ja, her lukta det litt søtt, syrlig og salt, holdt jeg på å si. Åh, her var det fin aroma. Her syns jeg at den litt søtheten som den originalen har òg, kommer fint fram. Og sammen med den syrligheta. Tar en slurk, jeg, for det er brukt å gjøre stort sett før jeg setter noen score på det. Går på aromaen. Den var tett, tett på. Veldig tett på originalen. Smaken, den Den ligger fint i munnen. Den er mjuk og fin, passe bitter. Men jeg savner litt det der hvetetonen igjen her. Han blir litt sånn, det er smak der, men litt sånn intetsigende opp imot originalen. Det er ikke langt, veldig langt unna, men jeg hadde håpa mer når jeg ser på ølen. Så der kan farge og utseende lure litt. Men igjen, fine gardiner, fint hvitt skum.
Den ligger jo fint i munnen. Den sødme her er litt sånn godteri smak, og det mener jeg også, husker at det var litt rande på originalen. Og så skal det sies at når folk brygger samme oppskrift, og du da bruker akkurat helt lik malt, helt lik gjær, helt lik humle, alfasyra, helt spot on, så kan du brygge den ølen på tre forskjellige måter, på tre forskjellige bryggerier i forhold til oppsettet ditt. Litt i forhold til hvordan du gjør ting. Og selvfølgelig gjæringa di, hvor du gjærer. Temperaturen er jo så å si akkurat den samme. Skal være i hvert fall. Men noen velger å gjære under trykk. Det er jo en gjære under trykk liksom på slutten. Ja, det er litt med environmental her også. Her er noen som kjører temperaturstyring, så det er spot on hele veien. Det kan også gjøre at øla avviker fra hverandre. Det er fin munnfølelse, men jeg mangler litt rand der. Så setter vi det på der, så skal jeg skrive ferdig på kommentarene. Men jeg synes dere er flinke, alle sammen. Og igjen, tusen hjertelig takk for at dere er med på den konkurransen her. Jeg kan jo vise frem en av premiene. Det er altså en smart termostat med wifi og styres også via en app. Verdi av nesten 800 kroner. Og så er det en, det som blir førstepremien, den står i garasjen faktisk. Nei, det er ikke bilen min. Den får du ikke, for den er jeg så fornøyd med. Og så blir det litt snacks også på tredjepremien. Men det er en av premiene i hvert fall. Men jeg har skjønt at det er ikke derfor dere har meldt dere på for å få premie. Det er for å være med på en hjemmebryggkonkurranse. Så oppfordrer andre også til å være med, og jeg kommer garantert å kjøre fler. Og dette er jo selvfølgelig ikke siste smaksvideo som kommer. Skål! Tusen hjertelig takk for at du så på. Som jeg sa til de andre i videoen, forrige smaksvideo, så kjenner du igjen ølet ditt. Vanligvis vil jeg at dere skal kommentere masse på videoer og sånne ting, men akkurat nå så trenger dere ikke å gjøre det. Alle får også tilbakemelding, de som vil det selvfølgelig, så får dere da en screenshot av bildet av dommer eller smakskjema da, som jeg har her. Igjen, tusen takk for å se på. Skål!